Trøst, hjertelig velkommen til dere der hjemme. Pave Benedikt den 16. Er i hardt vær, for de fleste har vel fått med seg at det blir utrolig dårlig stemning hvis man tegner profeten Muhammed. Men nå har det vist seg at man heller ikke bør si noe kritisk om profeten. Det oppdaget paven da han før helgen siterte en keiser som for 600 år siden uttalte at Muhammed er ond og umenneskelig. Men heldigvis tok muslimene pavens ord med fatning. Bare litt forsiktig skriking i gaten og litt småbrenning av pavedokker og påtenning av noen få kirker. Kort sagt, det vanlige. Men jeg skjønner jo at muslimene ble sure, for paven tok jo feil ham. Muhammed var ikke ond og umenneskelig. Han var vel en feit liten fyr med briller og regulering antagelig. Det har i hvert fall jeg hørt. Ja. Samme av det, han er jo død for lengst. Men greide muslimene å skremme paven? Nei, langt ifra. I stedet for å legge seg flat valgte paven å fortsette å erte muslimene med å iføre seg denne USA-vennlige hatten. Det er en skikkelig bom dem tilbake til steinalderhatt. Paven er ikke den eneste som har kommet med oppsiktsvekkende uttalelser den siste uka. Flere norske imamer med Zulkarnain Sakandar Madnis i spissen hevder nå at det ikke kan være muslimer som sto bak 11. september. De hevder tvert imot at en god del bevis tyder på at det er Bush og Co. selv som står bak angrepene på Twin Towers. I dag kom Sakandar med enda et utspill. Han sier, en god del bevis tyder på at Elvis lever og at Mulla Krekar er Jens Bukk Jensens uekte sønn. Striden om sykelønnen har gjort at statsminister Jens Stoltenberg har hatt det veldig tøft i det siste, og derfor fikk jeg helt vondt inni meg da jeg fikk se forsiden på Dagbladet på søndag. Hjelp, står det her. Jens har mistet hele 18% av håret sitt siden valget. Og jeg tenkte, fytterakkeren, er skikkelig tøft å være politiker i dag, gitt. Men typisk meg, jeg misforstod jeg da, for heldigvis så handlet jo oppslaget bare om at 82% av befolkningen synes han gjør en jævla dårlig jobb. Den som virkelig har fått et løft av sykelønnssaken er jo LO-leder Gerd Liv Valla, og hemmeligheten bak Gerd Livs suksess er, i likhet med så mange andre kvinnelige toppledere, at hun klarer å forene tørr argumentasjon med en flørtende og erotisk væremåte. Se bare hvordan hun blunker inviterende til Pål T. Jørgensen når hun blir intervjuet på direkten. Er det mulig å finne en inndekning på 2,5 milliarder, slik du ser det, på sykelønnsordningen? Det som er det viktige nå, det er å komme inn i en reell dialog og få sette oss ned og prate sammen. Når jeg undersøker dette utvalget skal Jens Stoltenberg nå led, så får vi ta ekspert en gang igjen, og det er det vi har bedt om, det er en reell dialog. Ja da, veldig interessante synspunkter du hadde der, Geir Liv, ingen tvil om det. Det er flere som sliter med helsa i regjeringen. Kommunalminister Åslaug Haga ble nødt til å sykemelde seg på grunn av høyt blodtrykk. Og her ser vi hvordan kollegene i departementet hennes reagerte da Åslaug fortalte at hun kom til å bli borte fra jobben i lang tid fremover. Dette er jo fantastisk feil! Kom igjen da! Slankekonkurransen Et lettere liv begynte på TV Norge denne uken, men det har allerede lekket ut bilder av han som tapte konkurransen. Det har skjedd mye trist i Libanon den siste tiden, men det finnes også lyspunkter. De har blant annet fått sin egen versjon av TV-programmet Pimp My Ride. Det har lenge vært stille rundt fugleinfluensaen, men norske tollere jobber på spreng for å få kontroll over infiserte fugler som prøver å ta seg inn i landet. Denne smittebomben her slo seg skikkelig vrang, som vi ser. Men han kom ikke inn. Og helt til slutt tar vi med en skikkelig gladsak fra VG. Kjent norsk komiker slipper fengsel! Henrik Elvestad. Er du med oss, Henrik? Jeg er med, Otto. Ja. Jeg har registrert at du har tatt deg sommerjobb og spilt i filmen Reprise. Hvordan var det å spille i film, egentlig?
Du, det var kjempegøy. Det beste var kanskje at jeg nå virkelig har fått øynene opp for norsk film. Det har jo kommet så mange spennende filmer i høst, og jeg har sett samtlige, Otto. Jøss, yes, og hva er favoritten så langt? Uten tvil dokumentarfilmen It's Hard to be a Rock'n'Roller. For de som ikke kjenner den, så er det altså en film som handler om en herlig gjeng som spiller feiende flott musikk, selv om de er psykisk utviklingshemmede. Jeg har med meg et klipp fra filmen, vi kan jo se på det. Det er virkelig imponerende alt de får til, altså. For en rytmesans. Ja. Men du har vel også laget en reportasje til oss, Henrik? Ja da! Mange har jo etterlyst dybde i programmet vårt, Otto. Så nå har jeg laget en spalte der den gode samtalen står i fokus. Denne uken har jeg møtt astronom Knut Jørgen Rød Ødegård og fått et vitenskapelig perspektiv på den nylige degraderingen av planeten Pluto. Det må jeg si, men dette høres jo jævla kjedelig ut, da. Jeg kunne ikke vært mer enig, Otto, så derfor så gjorde jeg som Dorte Skappel og spritet opp intervju ved å gjøre noe moro samtidig. Så Knut Jørgen og jeg slo av en faglig prat i Thundercoasteren på Tusenfryd. Da ser vi på det. Den internasjonale astronomiske unions beslutning om å degradere planeten Pluto har vakt oppsikt. Og spørsmålet alle stiller seg nå er hvilke kriterier bruker astronomer for å kategorisere romlegemer? Og med oss til å svare på det så har vi fått deg, astronom Knut Jørgen Rød Ødegård. Velkommen. Tusen takk. Ja. Veldig hyggelig at du tok turen til å komme hit til oss. Bare hyggelig. Hvorfor er Pluto blitt degradert? Den er egentlig for liten til å kunne regne som en planet, og har en helt annerledes bane enn det planeter skal ha. Så nå er det 8 klassiske planeter, og så er det mange småplaneter, eller dvergplaneter om du vil, som svever der ute. Okay, hva slags bane går en vanlig planet i? Den går i en ganske bratt bane! Det er ikke helt svaret ditt her, Knut Jørgen, men kan du bruke enklere ord, tror du? Ja, det er jo litt og slett noen avgang i banen her som bestemmer om de skal regne som planeter eller ikke. Du snakker mye, Knut Jørgen. Hva med glass Farris for å komme til strupen? Ja, takk. Ja, det var veldig deilig. Ja. Ja. Hold det opp glasset litt, du. Dette er litt på stjerna vår, så jeg har tatt med den modellen her, ja. Som datteren min har laget. Så du skal levere den på mandag, så du kunne vært litt forsiktig med den. Skal du bare vise da, hvor er liksom vi? Hvor er de forskjellige planetene her? Ja, vi har solen der, og så har vi jo Merkur, Venus, jorden, Mars, Jupiter. Men Pluto er jo altfor stor på denne her i forhold til den. Du har ikke noen pappa må hjelpe litt til her. Ja, jeg tror nok det. Knut Jørgen Rød Ødegård, dette har vært lærerikt. Tusen takk for at du ville møte oss. Bare hyggelig. Statsminister Jens Stoltenberg sliter i motvind for tiden. Ifølge VG har 60% av befolkningen ikke lenger tillit til Stoltenberg. Og for å få svar på hva som skjer i Arbeiderpartiet har vi fått besøk av deg, leder i Oslo Arbeiderparti, Jan Bøhler. Hjertelig velkommen. Ja. Du er altså formann i Oslo Arbeiderpartiet. Du sitter på Stortinget, du sitter i sentralstyret til Arbeiderpartiet. Ja. Det er ikke du som driver og lekker fra møtene til pressen hele tiden? Nei, det er ikke. Helt sikkert? Helt sikkert. Nei, det kunne du ikke ha sagt at det var, eller? Hvis du har planer om å fortsette å lekke, mener jeg. Neida. Men du, det virker ikke som det er helt samstemte i Arbeiderpartiet for tiden? Jo, vi blir enige, vet du. Ganske fort enige også. Ja. Ja, det er jo... Nå er vi jo helt enige om sykelønnssaken, for eksempel. Og nå er det jo forhandlinger i gang igjen for å bli, ja, komme frem til hvordan vi skal ordne dette her. Så dere er enige i sykelønnssaken? Ja. Dere er enige om at det var en jævla dårlig idé? Ja. Ja.
Det er jeg helt enig om. Ja. Men det var kjipt for Hansen da, som måtte fronte dette her, når han egentlig mente det motsatte selv. Ja, men Hansen, han er jo en sånn type som liker å være litt i... Litt ute og kjøre, vet du, så det går bra. Det gikk bra. Ja. Han er i god form. Nå har han tatt seg en tur til Pakistan og... Har han det? Ja. Han, jeg snakket med ham, han er fornøyd. Er han sjukmeldt, eller? Nei, han er ute og... Du vet, han løper mye, og der er det lettere å løpe i friluft. Ja, men de har jo ikke pølser i Pakistan, da. Nei, men det, han er litt lei pølser nå, så nå prøver han sånn der... Kjører han kebab i stedet? Ja. Fornuftig. Så du og sjefen er enige om sykkelønnsordningen? Det er vi enige om. Ja. Ja. Da tenker jeg ikke på Jens, men jeg tenker på den enkle sjefen, altså Geir Liv Valla. Geir Liv er også enig med. Ja. Ja. Men Jan, det er jo en ting som ikke kommer utenom her i kveld, og det er jo frisyren din. Jeg må jo bare si, jeg synes det er utrolig modig av deg å kjøre en så kompromissløs frisyr i 2006, da. Ja, takk for det. Ja. Vet du hva da? Hvor den stammer fra, eller har du... Nei, jeg bare lurer på om det er en overordnet idé bak, eller om det bare er en slags trass som henger igjen fra 70-tallet. Jo, det er... Er det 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 er? Er det det, ja. Det er bra. Så det var ikke Kret Gulbrandsen som er forbildet ditt? Nei, det er, vi kalte det hockeysveis ja. I Groddalen. Altså det er at du skal få litt hår ut under hjelmen, ja, og så får liksom at du tar hjelmen bakover, og så går det... Ja, for du, ja, passer det bra når du har på deg hjelmen. At folk skjønner at du har hår? Ja. Ja. Men du bruker kanskje ikke så mye hjelm? Jo, jeg sykler, vet du, så det blir det samme som det var når jeg spilte, ikke sant? Jeg skjønner. Hockeyhjelm og sykkelhjelm blir omtrent det samme. Du sverger til hockeyen da, altså? Jeg sverker ut det og fotball. Ja. Med hockeysveisen, tenker jeg. Ja. Det var litt hockeyen, og så var det egentlig, han, hvis du så på sånn tv-serien når du var ung, Helgenen. Han hadde også sånn sveis bakover, ikke sant, som vi skulle... Og så var det litt blanding av det i Rolling Stones, som hadde litt langt hår. Ja, ja, ja. Så det er litt forskjellig. Ja. Du ligner egentlig litt på den trommersjangeren i Stones. Men føner du det hver morgen, eller? Ja, når jeg har trent, så bare tar jeg, ja, da tar jeg sånn håretørke, for da må jeg skynde meg i møter. Det sto i Dagbladet i dag at jeg alltid kom sånn halvvått i håret til møter, så da har jeg skyndet meg å tørke håret. Ja. Du er klar over at strømprisene kommer til å doble seg i løpet av vinteren? Ja. Du har jo engasjert deg veldig for å knekke de kriminelle gjengene i Oslo, vet jeg. Hvilken gjeng er det du skal ta først? Fremskrittspartiet? Du har det. Ja, vi begynner først i alfabetet, altså det er A, ikke sant, og så er det B. Ja. Så det er, vi begynner der, så får det komme flere bokstaver etter hvert. Men Jan, du er jo kjent for å trene veldig mye også, har jeg hørt. Ja. Du trener ofte og mye. Ja. Kunne du tatt deg på overkroppen, så vi får se hvor godt trent du er? Nei. Men bare så seerne skal forstå at du faktisk trener veldig mye, så har vi fått tak i et paparazzi-bilde av deg. Vi kan se på det. Ja, sier du det? Ja. Men når du trener her nede, møter du ofte Erna Solberg nede i treningsstudiet? Nei, men jeg har sett at hun driver mest med sånn trampolinehopping, hvis jeg så i sommer. Ja. Hun hopper liksom... For hun får jo et voldsomt moment antagelig. Ja, ja, det er det hun har taket på. Ja. Så hun hopper mellom FRP og KrF og sånn i sånn trampoline. Ja. Så det at hun blir kalt for jern-Erna, har ikke noe med at hun pumper benk der nede i... Jeg har ikke sett av det. Nei. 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 I VG hadde vi i sommer en sak om de nigerianske prostituerte som holdt til oppe i Ullevål Hageby, og VG skrev og kalte det Ullevål Horeby og greier. Og dagen etter i oppslaget, så var du der oppe på befaring. Ja, klart det. Hva slags befaring har vi snakket om her, egentlig? Nei, det var jo en omtanke for nærmiljøet der. Ja. Og der, ikke sant, det var jo journalister som hadde ligget der oppe i timesvis, halve natta og morgenen, og jeg måtte oppe og se hvordan det gikk med dem, og se hvordan det lå an. Og jeg ble jo bekymret for dem som nabo nå, hvordan de hadde det. Jeg bor jo rett oppi ja, her. Ja, jeg skjønte det. Jeg og med, flere med meg er jo litt mugne for at dere skal ta fra nærbordelen vår. Ja, jeg tenkte motsatt. Altså, du viste jo at du hadde vært nok, oppi nok trøbbel i det siste her i begynnelsen. Jeg tenkte nå skulle du spare deg for den delen. Ja, det var hyggelig. Jeg har ikke unngått å legge merke til meg en del bilder av deg. At du bruker aldri dokumentmappe, du bruker bærepose. Ja. Mm. Her ser vi den bærepose. Og da lurer jeg veldig på, bruker du samme bærepose hver gang, eller skifter du bærepose av og til?
Nei, jeg liker de svarte der. Ja. Så det er ikke sånn vanlig rim i, eller de posene der, men det er en sånn de som jeg ikke får tak i så ofte. Ja. Jeg skjønner. Så dem sparer jeg på. Ja. Hvor mange bæreposer pakker du når du skal til syden, for eksempel? Men da bruker jeg de der, hvis de svære på IKEA, de der gule ja. Svære, da har jeg høyst. Ja, det er bra. Smartklubben, ja. Det er bra. Ja. Jan Bøhler, tusen takk for at du kom. Vi skal ta inn et nytt fjes. Vi i Rikets Røst har valgt å gjøre som så mange i restaurantbransjen og satse på billig svensk arbeidskraft. Jesper Olberg, hjertelig velkommen. Takk. Det er veldig snelt av meg at jeg får komme. Ja, skulle da bare mangle. Men Jesper, du ser jo ikke ut som en vanlig TV-reporter. Egentlig, hva er det som feiler deg? Kan du kort si det? Nu förstår inte jag vad du menar. Nej väl? Nej. Är det för att jag är svensk? Nej, så är det inte det. Jag tänker mer på fysiken din. Att du ser lite pjusk ut liksom. Det är inte en vanlig höstinfluensa du rullar runt med egentligen. Det stämmer. Jag har en CP-skada. Mm. Och det smittar inte. Är du säker? Nej. Så börjar det bli lite nummen i ena lillfingern, men Men Jesper, du ska vi ta för dig detta med inkluderande arbetsliv här hos oss. En undersökelse visar ju att norska arbetsgivare faktiskt heller ansätter kriminelle än funktionshemmede, och det har du tänkt att göra något med? Ja, för det hände att funktionshindrade kan jobba med praktiskt taget vad som helst. Mm. Själv var jag minröjare som helst i Afghanistan. Ja. Så här såg stan ut efter jag hittade minnen. Men ditt prosjekt, det blir altså å ta med deg skjult kamera ut på byen og teste forskjellige yrker. Hvilket yrke har du valgt denne gangen? Jeg har valgt frisør. Ok. Da ser vi hvordan det gikk da Jesper var frisør. Jag heter Jesper. Jag är din frisör idag. Ja. Har du sett TV-serien Bakeme? Ja. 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 En sån frisör har jag tänkt mig på. Det är som hockey, hockeysvejs. Ja. Jag kommer tillbaka och sitta. Okej. Kallt. Det är kallt. Det är kallt. Det är lite kallt. Här är det. Hallå? Förlåt. Förlåt inte. Förlåt. Jobbar du här? Jag jobbar här. Ja, hvis jag ska klippa dig så måste du tejpa in öronen. Tejpa? Öronen. Öronen? Ja, för säkerhet. Ja. Ja, det har ju inte varit vanligt tidigare. Nej, så här är det. Jag ska säga hur det är. Jag har cerebral pares. Och då har jag spasmer. Som säkerhet för att jag inte ska klippa i öronen. Så har min chef sagt att mina kunder måste tejpa öronen. Okej. Okay. Så, du är rädd?
Nei, jeg var litt usikker. Jeg har koll på legen. Om du bøyer bakom meg. Hei, fett om. Hei, hit oss. Bøyer bakom meg, så. Går det bra? Du spøker da. Du vil vel ikke være urolig? Nei. Jeg har klikt, sørget, jeg har klikt. Madonna, jeg har klikt. Madonnas mann, jeg har klikt. Patrik Sjöberg, jeg har klikt. Carola. Vi er straks tilbake, og da får du se blant annet dette. Fungerer dette på Commodore 64? Ikke spesielt bra. Svarte, da sliter jeg. For å promotere sin film En ubehagelig sannhet. Og i kjølvannet av det har det vært veldig mye fokus på miljøvern. Og dette har du tatt tak i, miljøansvarlig i Rikets Røst, Sigrid Bonde Tusvik. Jeg har vært på foredraget til Al Gore, og det var utrolig tankevekkende. Så nå har jeg bestemt meg for å bli miljøverner. Jeg har sluttet å dusje og begynt å røyke hasj. Ja, men hvilke grep kan vi som redaksjon gjøre for å forbedre miljøet, tror du? Akkurat vi her i Rikets Røst gjør vel mer enn nok som det er. Henrik sluttet jo å bruke hårspray for mange, mange år siden. Og du, Otto, du har jo med litt hjelp fra myndighetene bestemt deg for å la bilen stå det neste året. Det er riktig, Sigrid. Og det var jo først og fremst miljøhensyn da, som gjorde at jeg kjørte i 130 i 80-sonen. Det var jo i hvert fall det jeg sa til statsadvokaten da. Men hva har du gjort denne uka egentlig? På lørdag var det jo ozonlagets dag, og det som var litt artig var at samme dag var det road racing stevne på Vålebanen. Så jeg dro for å se hvordan rallygutta markerte ozonlagets dag. Da ser vi på det. For å markere ozonlagets dag i dag? Nei, det har jeg ikke tenkt noe særlig på. Det var ikke det, nei? Nei. Jeg visste ikke at det var en sånn dag i dag heller. Aller først vet du hva ozonlaget er? Ja, det vet jeg, så klart. Hva er det? Det er jo det som er på himmelen, det. Som beskytter jordkloden. Det er ozon som, eller, ja, det er sånn hinne. Ja. Skal jeg forklare dere gutta hvordan ozonlaget er? Ja, fortell oss. Ok, kan bruke kanskje deg som eksempel. Ja. Dette håret her, det er ozonlaget. Ja. Dette er jordkloden, så ligger ozonlaget nydelig over håret her. Og så ser du her, her er det veldig tynt. Skjønner dere det da? Det er ganske godt, det er godt forklart. Tynt ozonlag her oppe. Aller først vet du hva ozonlaget er? Nei. Er du snill? Ja. Har du ikke ozonlag i Sverige? Det er ikke vant, ja. Du har aldri hørt om ozonlaget. Dere har det ikke i Sverige? Nei, to for det. Kan du starte opp motorsykkelen og ruse den litt for ozonlaget? Hva har du gjort for å markere ozonlagets dag i dag? Nei, jeg har kjørt litt tidstrening, og så har jeg kjørt oppvarming. Deodorantspray, det er jo ozonlagets verste fiende. Ja, ja. Kunne tatt en bare sånn deo-test hva du bruker? Ja, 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 du kan jo prøve. Skal jeg bare lukte her? Ja. Å, fy fader, ja, det virker som du har en helt egen drivhuseffekt inni den skjellenhusen her. En annen ting som er viktig for miljøet er jo fotosyntesen. Kunne du peke på den og forklare fotosyntesen? Nei.
Ikke det helt da? Skjønner du ingenting av det? Er dette helt gresk for deg? Helt. Jeg kan ikke noe om det her. Ja, men du skjønner kunne vel? Litt, det kunne litt om en gang i tiden. Det var viktig. Det var å plante et tre. Og så? Ja, for at det gikk opp i pluss i forhold til ozonlaget. Det går i pluss? Ja, det gjør det. Vet du hvordan ozonlaget fungerer? Nei, ikke, altså, det vel noe sånn beskyttende. Først skal jeg vise det på deg. Dette her jordkloden, ikke sant? Ja, ja, ja. Den trenger faktisk litt, sånn. Bare litt, vet du? Ja, ja. Dette ozonlaget. Ja. Nå må ozonlaget smøres pent utover. For at det helt beskyttet. Ok. Hør selv! Hei, hei! Jeg lurer på om du kunne ta en sang til ære for ozonlaget. Det må bli kort. Her teksten. Hei på deg, her jeg. Det meg. Jeg liker å svømme på når tankene strømmer. Jeg svømmer og drømmer mens jeg synger en sang. Hei på deg, her jeg. Lekkuff, det meg. Jeg liker å svømme når tankene strømmer. Jeg svømmer og drømmer mens jeg synger en sang. Lekkuff er litt lei seg av det. Det driver og børner på ozonlagets dag, skjønner du? Ja. Men han blir veldig glad, sier han en klem. Kan du gi han en klem? Jeg gjør det. Ah, har dere lyst til å klemme, Lekkuff? Ja, kom da! Gjest er aktuell som deltaker i TV2-programmet Skal vi danse, hvor hun skal konkurrere i dans mot det ypperste av norske B-kjendiser. Velkommen, Tone Damli Aaberge! Ja, jeg må si du er modig. Blir ikke lett å toppe Blomsterfinn? Nei, du, det kan bli hardt. Hæ? Ja da. Men du er villig til å gi deg et forsøk? Absolutt. Mm. Ja da. Men å gå fra idoltone til skal vi dansetone, føler du at det er et naturlig neste skritt i forhold til hvor du står karrieremessig akkurat nå, eller? Ja. Ja? Jeg synes det, altså. Ja? Jeg synes det er utrolig greit. Men hva med et lettere liv da på TV Norge? Da har du sikkert vunnet uten problemer. Men Tone, jeg blir litt bekymret for deg. Har du noe utdannelse og falle tilbake på når karrieren er over, kanskje allerede rundt juletider? Ja, det var litt synd at du spurte om, altså. Jeg har jo ikke det. Jeg har to fag. Har du det? Ja. Hva er det for noe? Engelsk og økonomi. Første klasse. Ja, så du lærte å telle penger på engelsk også? Ja. Kommer du opp med det? Ja, men tenker du ikke på fremtiden, da? Du kan ikke forvente å være på TV helt til du blir 50, vet du. Det er ingen som kan, veldig få som får til det, da. Ja. Bortsett fra noen få, men. Ja, men jeg skal nok kanskje få det til. Ja? Ja, jeg har planen om det. For det er der du vil være liksom, på TV? Jeg trivs. Ja? Ja. Du ser som du trives nå. Det er liksom heimen min. Ja? Ja. Jeg inntrykker det. Vi i Rikesøst har jo ekstremt mange dansinteresserte seere. Hvis du kunne få 15 sekunder nå til å fortelle hvorfor folk skal stemme på deg i Skal vi danse, hva ville du sagt da? Nei, så mitt motto er da leik og moro, mange pauser, det synes jeg er veldig greit, og lite øving. Mm. Og så er jeg jo ungtassen. Jeg er jo da 20 år yngre enn i alle fall de fleste. Ja, for det er mye halvgammelt som traver rundt i høye sko der, er det ikke det? Ja. Bettan og... Ja, Bettan er det. Så går det med Bettan egentlig? Bettan har det så fint, hun er helt herlig. Hun er? Hun er helt herlig. Sier du det? Mm. Men Tone, det er en sak vi ikke kommer utenom her i kveld, og det er dette oppslaget her og nå denne uka. Idol-Tone raser mot toppløs bilder på internett, står det her. Mm. Og det er jo veldig mange som har reagert på dette her, da. Jeg har ikke lest det selv, altså. Veldig mange har reagert på oppslaget, og det de først og fremst reagerer på er jo hvor i helvete er de puppebildene. Ja, bilden er ikke der, og der får ingen kjøp. Men hva er nettadressen egentlig? Nysgjerrig. Ja, nei, det er ikke for min egen del, men jeg fikk en telefon fra Kåre Valbjørk her. Jeg skal ikke tulle med deg. Vi har faktisk greid å få tak i et av de omtalte bildene. Vi kan se på det. Det er
deilig å bare la det henge, da. Ja, Gud. BH er jo et fengsel, egentlig. Ja, det helt sant. Ja. Samme følelsen jeg har når jeg tar av meg en slips etter sending. Ja. Utrolig befriende. Men du, i motsetning til de fleste idol-deltakere, så har du faktisk gitt ut en plate som folk kjøper. Du har jo solgt til gull til og med. Ja! Det er hyggelig. Men når platen ble lansert, så var det jo en del kritikk mot coveret, var det ikke? At du var for sensuell, rett og slett? Hva var det på det coveret som folk reagerte på? Du tenkte på tunga, du? Ja, hadde du tunga ute? Ja, men jeg hadde det i begynnelsen. Og så skiftet du cover? Ja, så tok vi vekk tunga. Å, ja. Fordi det var mest passelig, sånn. Ja. Men hva tenkte du når du slapp ut tunga, egentlig? Tenkte du at nå kommer menn over 50 til å gå helt bananas og kjøpe skiva? Ja, jeg tenkte du det? Ja. Det eldgamle tungetrikset. Funker alltid, gutten. Det er jo som å se en tørst bikkje, liksom. Det er ikke noe sex. Det er ikke noe sex i det. Jeg synes det, altså. Du synes det? Ja. Men det synes ikke plattselskapet. Nei. Nei. Da sparer jeg den tunga til en gang. Ja. Men jeg synes jo egentlig det var litt rart at den videoen til en av låtene fra skiva slapp igjennom Nåløy, altså, for der er det jo noen veldig sensuelle scener. Hva synes du det? Jeg synes det. Vi kan jo se på noe av det her. Så. Life is a song about you. Tusen takk for at du kom. Kjære takk. Lykke til med dansingen. Kjære takk. Vår trendreporter Bodil har hatt en hektisk sommer mellom kjendisfester i Saint-Tropez, Kvartfestivalen og Turbo-tirsdager i Bogstadveien. Derfor har jeg bevilget henne noen dager fri, og Bodil, du er med oss fra Millenniumsvitten på Grand Hotel, har jeg skjønt. Ja, det er jeg vondt om. Ja. Jeg ser du er sengeliggende. Er alt i orden, Bodil? Jeg har aldri følt meg bedre, Otto. Jeg har møtt mannen i mitt liv. Det er jo selveste Per Sundnes, jo. Ja, som du sikkert vet, så spilte jo han på det andre laget. Nå har han endelig skjønt hvilket mål bøken skal i. Eller hva sier du, Per? Det måtte deg til, Bodil. Men Bodil, hva med planene fremover, da? Jeg har en bolle i ovnen, Otto. Så jeg venter en liten enn i mars. Som du sikkert ser, så er jeg et remante på vei. Yes, det er jo faktisk en medisinsk sensasjon, det. Nei, det er bare fleip meg, da, Otto-bossen. Vi skal ha barn, men vi har bestilt oss igjen. En slik som Brad og Angelina har. En sånn liten gul enn med piggsveis. Det høres jo alldeles strålende ut, Bodil, men du har også laget et innslag til oss, har jeg skjønt. Det har jeg, og i dag handler innslag om dataspill. Ikke sant, sexy? Ja. Da tror jeg rett og slett vi bare kjører i gang trendmagasinet. Bang! Bang! Husj! Dette er lyder vi alle kjenner fra dataspill. Men hvor går spillbransjen? Trendmagasinet gir deg svaret. Da står jeg her, min, som lever av å selge dataspill. Det gjør jeg. Kan du vise meg det råeste dataspillet du har? Det råeste? Ja. Fungerer dette på Commodore 64? Ikke spesielt bra. Svarte, da sliter jeg. Og dette heter joystick og ser sånn ut. Det heter joystick, ja. En jente som meg begynner å lure litt, vet du. Du skjønner det. Nå står jeg inne på Funcom. Det er her du lager dataspill. Hva jobber du med her? Jo, jeg er teksturartist. Det lukter litt office her inne. Ja, det kanskje. Du kjenner det? Ja. Data og tofis henger kanskje litt sammen. Ja, det behøver vi ikke gjøre, men nå kanskje vi gjør det. På sommeren i alle fall. Hva er det du driver med nå? Akkurat nå så lager jeg et område hvor spillerne skal få lov til å bevege seg rundt og sånn. Er det noe blasting?
Ja. Basting fett. Ja, det rått det. Men kan du noen datavitser, kamerat? Nei, jeg kan ikke det. Kan du? Ja, jeg kan en. Ja, ok. Vet du hva PC-en spiser når den sulten? Nei. Chips. Har du sett den filmen Netflix? Matrix? Ja, den har jeg nok sett. Den får deg til å begynne å tenke. Det tror jeg, det gjorde den, ja. Det holdt på å klikke for meg da jeg skjønte. Ja, nei, det var ikke så nære for meg, men det får deg til å tenke, ja. Er du redd for stråling fra dataen? Nei, det er jeg ikke. Blir gutta dine påvirket av stråling, eller svømmer de enda? Så vidt jeg vet, så svømmer de enda. Da tenkte jeg vi skulle ta et spørsmål fra en av seerne våre. Ja. Tommy Jakobsen på 16 år skriver, «Jeg digger å bløste folk på GTA. Er jeg normal?» Ja, han burde vel kanskje ha ventet 2 år før han spilte det spillet der, da. Ok, Tommy, hørte du det? Du er ikke normal. Da står jeg her med Tord, som tror han kan slå meg i dette nye spillet, Guitar Hero. Det var Trendmagasinet for denne gang. Ses neste uke. Da har vi kommet fram til ukens utkantperle, spalten der vi viser fram alt det flotte Bygde-Norge har å by på. Denne gangen er turen kommet til Finnskogen, men først er det en liten ting jeg må rydde opp i. I og med at Finnskogen er kjent for både mange badstuer og en rik taterkultur, så fikk jeg lyst til å foreta et unikt rekordforsøk, nemlig hvor mange tatere går det inn i en badstu. Etter at jeg rykket ut i lokalavisen, manglet det ikke på tatere som tok kontakt, men dessverre ikke for å delta i rekordforsøket. De var mer opptatt av å uttrykke sin avsky både mot meg og mot badstuer. Artisten Elias Akselsen, som selv er tater, uttalte følgende: «Dette er rent apokateri. Vi kler oss ikke nakne for andre, og det er sjelden du vil se en tater i badebukse eller bikini. Han får nok ikke vist noen blank taterav på TV.» Men ærlig talt, jeg ante virkelig ikke at taterne har så utrolig sterk vegring mot å få møkka ut av porene. Så da må jeg bare beklage at jeg i det hele tatt foreslo dette rekordforsøket. Dumt av meg. Da skal vi se på hva som skjedde på Finnskogen. Da har vi gjort unna den stemningsfulle åpningsvingenetten, så da er det på tide å komme i gang med reportasjen. Finnskogen er en 23 mil stor klynge med nåletrær langs svenskegrensa. Området er mest kjent som tilholdssted for ulv, tatere og andre som har noe uoppgjort med storsamfunnet. Jeg vil gjerne slippe å bli gjenkjent her ute, derfor er første prosjekt å tilpasse seg de lokale kleskodene. Og da er det klesbutikken Route V8 som gjelder. Vi skal jo innover på Finnskogen og kan risikere å treffe noen lokale størrelser her. Har du noen forslag til litt sånn klesdrakt som jeg kan iføre meg, eller? Ja, kan jeg gå opp og se, da. Ja. I andre etasjen. Ja. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få sagt det. Jeg har noe trist å fortelle deg. Elvis er faktisk død. Han døde i 77. Jeg skal sjekke ut det litt. Gjør det. Da der var han. Kommer jeg til å bli inn i mengden. Ja. Countryartisten Roy Lønnhøyden, også kalt Stemmen fra Finnskogen, har søkt seg bort fra byens kjas og mas. Han holder til langt fra folk, med ulv og bjørn som nærmeste naboer. Og over 120 kanaler på TV-en. Hallo, Roy. Hallo. Sitter du og jammer med deg selv? Ja, visst. Du drar, jeg så på den skiva di, så her er bildet av deg. Ja. Er det bandene vi ser i bakgrunnen der, eller? Eh,
du, det faktisk kuene som går rundt huset der oppe som jeg bor. Har du det? Ja, ja. Det sånn Highland cattle. Ja, ja, litt skikkelig pelsa saker. Med... Ja, det det. Så de gode naboer, de. Ja. Skulle du tatt deg en låt, eller? Det kan jo godt. Ja. Jeg var med, tok med munnspillet. Du gjorde det, ja. Kanskje du kunne jamme litt? Ja, visst. På Finnskogen avstandene store og kollektivtilbudet nærmest fraværende, men heldigvis kryr det av rallybiler. Ok, Morten, bare si en ting til deg. Det ikke noe vits at du prøver å sette liv på spill eller tar unødige sjanser bare på grunn av for at du skal tøffe deg for meg. Det helt bortkastet. Fantastisk måte å oppleve naturen på dette her! Det greit! Du må ikke gå på taket for min tid, altså. Jeg synes du kunne dratt på litt, da, siden jeg kommer helt av huset på meg på dette. Jeg skjønner at du har nerver. Finnskogen mer enn bare trær, det også ville dyr. Man kan for eksempel dra på beversafari, på jakt etter Finnskogens svar på flodhesten. Blir det bever på deg hver gang når du ute sånn, eller? Nei, det gjør det ikke dessverre. Du kan ikke garantere at det blir bever på meg i dag, for eksempel? Nei, jeg kan ikke det, men vi kan, hvis de tålmodige, og så det et døgn, da skal det veldig mye til at de ikke ser noen bever. Jeg har jo vært på beversafari før, ja da. Jaha. I Oslo. Ja vel. Kippegata. Det en del bever der, da. Det det, vet du. Jeg er etterhatt med stemninger her i området, minner meg om et eller annet jeg... film eller et eller annet jeg har sett. Litt sånn spooky stemning her, egentlig. Hva var det for noe? Jeg tror det måtte være en svær bever. Ja. Er dette bever? Dette er selve stua til beveren. Kan du bremse og se litt på den? Hva er det du kaller det for noe? Beverhytte. Men du, hvor mange tatere tror du går inn i den beverhytta der? Det var det da. Du liksom inn på det der sporet der, ja. Det lurer fælt med det greiene der. Ja, ja, ja. Drømmen om å sette Finnskogen på kartet med basturekord fikk en brå slutt da taterne slo seg frange. For at det finnes ikke en tater i Norge da, som jeg kjenner da, og jeg skal vel kjenne mesteparten av dem, som stiller seg til dispensasjon for Otto Jespersen og hans team for å vise seg på TV i bastu. Vi greide likevel å finne fram til én tater som i all hemmelighet tar bastu regelmessig. Av frykt for represalier ønsket han å være anonym. Du som tater, hvordan i all verden kom du på dette med å begynne å ta bastu? Det begynte med at jeg fikk tak i noen poteter da jeg var guttunge. Når jeg skulle koke dem, så bøyde jeg meg ned for å se om det var ferdig. Og da fikk jeg damp i ansiktet mitt, og det likte. Skulle ikke mer til, da var jeg hekta. Jeg helst å ta bastu, og jeg tater. Det et helvete. Men hvis de andre taterne får greie på at du driver og tar bastu regelmessig, hva skjer da, tror du? Ja, da er det. Det ikke noe mer å si om den saken. Det sledde vel penisen min også, ikke bare ansiktet? Nei, vi har bare med oss en sladd, den har vi lagt i ansiktet, men vi kan flytte den ned. Nei. Jo, men du, hvis du tar oss og kjører frem underlivet litt nå, og så slipper du huet ned, så kan du kanskje oppnå å få ansiktet bak den sladden du har i skrittet. Sånn da, eller? Ja. Sånn, kanskje? Ja, nei, da blir ballene hengende foran ansiktet ditt, og det sikkert litt ubehagelig hvis du skal stå sånn lenge. Men... Sånn da? Ja, jeg tror ikke det så mye mer å hente her, men så vidt vi runder av dette intervjuet. Men hvis jeg, med dette innslaget, har greid å få bare én eneste tater til å begynne å ta bastu, ja, da føler jeg virkelig at det har vært brye. I kveld. Vi tilbake neste torsdag. Ha det! Hvor du kan lite om her?
er straks tilbake, og da får du se blant annet dette. Fungerer dette på Commodore 64? Ikke spesielt bra. Svarte, da sliter jeg. For å promotere sin film En ubehagelig sannhet. Og i kjølvannet av det har det vært veldig mye fokus på miljøvern. Og dette har du tatt tak i, miljøansvarlig i Rikets Røst, Sigrid Bonde Tusvik. Jeg har vært på foredraget til Al Gore, og det var utrolig tankevekkende. Så nå har jeg bestemt meg for å bli miljøverner. Jeg har sluttet å dusje og begynt å røyke hasj. Ja, men hvilke grep kan vi som redaksjon gjøre for å forbedre miljøet, tror du? Akkurat vi her i Rikets Røst gjør vel mer enn nok som det er. Henrik sluttet jo å bruke hårspray for mange, mange år siden. Og du, Otto, du har jo med litt hjelp fra myndighetene bestemt deg for å la bilen stå det neste året. Det er riktig, Sigrid. Og det var jo først og fremst miljøhensyn da, som gjorde at jeg kjørte i 130 i 80-sonen. Det var jo i hvert fall det jeg sa til statsadvokaten da. Men hva har du gjort denne uka egentlig? På lørdag var det jo ozonlagets dag, og det som var litt artig var at samme dag var det road racing-stevne på Vålebanen. Så jeg dro for å se hvordan rallygutta markerte ozonlagets dag. Da ser vi på det. For å markere ozonlagets dag i dag? Nei, det har jeg ikke tenkt noe særlig på. Du har ikke det, nei? Nei. Det visste ikke at det var en sånn dag i dag heller. Aller først vet du hva ozonlaget er? Ja, det vet jeg, så klart. Hva er det? Det er jo det som er på himmelen, det. Som beskytter jordkloden. Det er ozon som, eller, ja, det er sånn hinne. Ja. Skal jeg forklare dere gutta hvordan ozonlaget er? Ja, fortell oss. Ok, kan bruke kanskje deg som eksempel. Ja. Dette håret her, det er ozonlaget. Ja. Dette er jordkloden, så ligger ozonlaget nydelig over håret her. Og så ser du her, her er det veldig tynt. Skjønner dere det da? Det er ganske godt, det er godt forklart. Tynt ozonlag her oppe. Ja. Aller først vet du hva ozonlaget er? Nei. Er du snill? Ja. Har dere ikke ozonlag i Sverige? Det tror jeg ikke. Ja, det tror jeg ikke. Du har aldri hørt om ozonlaget. Dere har det ikke i Sverige? Nei, jeg tror ikke det. Kan du starte opp motorsykkelen og ruse den litt for ozonlaget? Hva har du gjort for å markere ozonlagets dag i dag? Nei, jeg har kjørt litt tidstrening, så jeg har kjørt oppvarming. Deodorantspray, det er jo ozonlagets verste fiende. Ja, ja. Kunne tatt en bare sånn deo-test hva du bruker? Ja, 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 du kan jo prøve. Kan du bare lukte her? Ja. Å, fy fader, ja, det virker som du har en helt egen drivhuseffekt inni den sjelvesen her. En annen ting som er viktig for miljøet er jo fotosyntesen. Kunne du peke på den og forklare fotosyntesen? Nei. Ikke det helt da? Skjønner du ingenting av det? Er det helt gresk for deg? Helt. Jeg kan ikke nok om det her. Ja, men det kunne litt, det kunne litt om en gang i tiden. Det, det var viktig, det var å plante et tre. Og så? Ja, for at det gikk opp i pluss i forhold til ozonlaget. Det går i pluss? Ja, det gjør det. Vet du hvordan ozonlaget fungerer? Nei, ikke. Altså, det er vel noe sånn beskyttende. Kanskje jeg skal vise det på deg? Dette her er jordkloden, ikke sant? Ja, ja. Den trenger faktisk litt... Bare litt, dette. Ja, ja. Dette er ozonlaget. Ja. Nå må ozonlaget smøres pent utover. For at det er helt beskyttet. Ok. Unnskyld! Hei, hei! Jeg lurte på om du kunne ta en sang til ære for ozonlaget. Det må bli kort. Her er teksten. Hei på deg, her er jeg. Jeg svømmer og drømmer mens jeg synger en sang. Hei på deg, her er jeg, nekkuff, det er meg. Jeg liker å svømme, la tankene strømme. Jeg svømmer og drømmer mens jeg synger en sang. Blekkuff er litt leise av at dere driver og børner på ozonlagets dag, skjønner du? Ja. Men han blir veldig glad, sier han en klem. Kan du gi han en klem? Gjerne.
Ah, har dere lyst til å klemme Blekkulf? Ja, kom da! Neste gjest er aktuell som deltaker I TV2-programmet Skal vi danse, hvor hun skal konkurrere I dans mot det ypperste av norske B-kjendiser. Velkommen, Tone Damli Aaberge! Ja, jeg må si du modig. Det blir ikke lett å toppe Blomsterfinn. Nei, du, det kan bli hardt. Ja? Ja da. Men du villig til å gi deg et forsøk? Absolutt. Mm. Ja da. Men å gå fra idoltone til skal vi dansetone, føler du at det et naturlig neste skritt I forhold til hvor du står karrieremessig akkurat nå, eller? Ja. Ja? Jeg synes det, altså. Ja? Jeg synes det utrolig greit. Men hva med et lettere liv da på TV Norge? Da har du sikkert vunnet uten problemer. Men Tone, jeg blir litt bekymret for deg. Har du noe utdannelse å... falle tilbake på når karrieren over, kanskje allerede rundt juletider? Ja, det var litt synd at du spurte om, altså. Jeg har jo ikke det. Jeg har to fag. Har du det? Ja. Hva det for noe? Engelsk og økonomi. Første klasse. Ja, så du lærte å telle penger på engelsk også? Kommer du opp med det? Pave Benedikt 16. I hardt vær, for de fleste har vel fått med seg at det blir utrolig dårlig stemning hvis man tegner profeten Muhammed. Men nå har det vist seg at man heller ikke bør si noe kritisk om profeten. Det oppdaget paven da han før helgen siterte en keiser som for 600 år siden uttalte at Muhammed ond og umenneskelig. Men heldigvis tok muslimene pavens ord med fatning. Bare litt forsiktig skriking I gaten og litt småbrenning av pavedokker og påtenning av noen få kirker. Kort sagt, det vanlige. Men jeg skjønner jo at muslimene ble sure, for paven tok jo feil ham. Muhammed var ikke ond og umenneskelig. Han var vel en feit liten fyr med briller og regulering antagelig. Det har I hvert fall jeg hørt. Ja. Samme av det, han jo der for lengst. Men greide muslimene å skremme paven? Nei, langt ifra. I stedet for å legge seg flat valgte paven å fortsette å erte muslimene med å iføre seg denne USA-vennlige hatten. Det en skikkelig bom dem tilbake til steinalderhatt. Paven ikke den eneste som har kommet med oppsiktsvekkende uttalelser den siste uka. Flere norske imamer med Zulkarnain Sakandar Madnis I spissen hevder nå at det ikke kan være muslimer som sto bak 11. september. De hevder tvert imot at en god del bevis tyder på at det Bush og Co. selv som står bak angrepene på Twin Towers. I dag kom Sakandar med enda et utspill. Han sier, en god del bevis tyder på at Elvis lever og at Mulla Krekar Jens Bukk Jensens uekte sønn. Striden om sykelønnen har gjort at statsminister Jens Stoltenberg har hatt det veldig tøft I det siste, og derfor fikk jeg helt vondt inni meg da jeg fikk se forsiden på Dagbladet på søndag. Hjelp, står det her. Jens har mistet hele 18% av håret sitt siden valget. Og jeg tenkte, fytterakkeren skikkelig tøft å være politiker I dag, gitt. Men typisk meg, jeg misforstod jeg da, for heldigvis så handlet jo oppslaget bare om at 82% av befolkningen synes han gjør en jævla dårlig jobb. Den som virkelig har fått et løft av sykelønnssaken jo LO-leder Gerd Liv Valla, og hemmeligheten bak Gerd Livs suksess I likhet med så mange andre kvinnelige toppledere at hun klarer å forene tørr argumentasjon med en flørtende og erotisk væremåte. Se bare hvordan hun blunker inviterende til Paul T. Jørgensen når hun blir intervjuet på direkten. Det mulig å finne en inndekning på 2,5 milliarder slik du ser det på sykelønnsordningen? Det som det viktige nå, å komme inn I en reell dialog, og få sette oss ned og prate sammen. Jeg undersøker dette utvalget skal Jens Stoltenberg nå led, så får vi ta et skritt om gangen, og det det vi har bedt om, det en reell dialog. Ja da,
Veldig interessante synspunkter du hadde der, Geir Liv. Det har jeg ingen tvil om det. Det flere som sliter med helsa i regjeringen. Kommunalminister Åslaug Haga ble nødt til å sykemelde seg på grunn av høyt blodtrykk. Og her ser vi hvordan kollegene i departementet hennes reagerte da Åslaug fortalte at hun kom til å bli borte fra jobben i lang tid fremover. Dette jo fantastisk her! Slankekonkurransen Et lettere liv begynte på TV Norge denne uken, men det har allerede lekket ut bilder av han som tapte konkurransen. Det har skjedd mye trist i Libanon den siste tiden, men det finnes også lyspunkter. De har blant annet fått sin egen versjon av TV-programmet Pimp My Ride. Det har lenge vært stille rundt fugleinfluensaen, men norske tollere jobber på spreng for å få kontroll over infiserte fugler som prøver å ta seg inn i landet. Denne smittebomben her slo seg skikkelig vrang, som vi ser. Men han kom ikke inn. Og helt til slutt tar vi med en skikkelig gladsak fra VG. Kjent norsk komiker slipper fengsel! Til vår reporter Henrik Elvestad. Du med oss, Henrik? Jeg med, vet du, Otto. Ja. Jeg har registrert at du har tatt deg sommerjobb og spilt i filmen Reprise. Hvordan var det å spille i film, egentlig? Du, det var kjempegøy. Det beste var kanskje at jeg nå virkelig har fått øynene opp for norsk film. Det har jo kommet så mange spennende filmer i høst, og jeg har sett samtlige, Otto. Jøss, og hva er favoritten så langt? Uten tvil dokumentarfilmen It's Hard to be a Rock'n'Roller. For de som ikke kjenner det i den, så er det altså en film som handler om en herlig gjeng som spiller feiende flott musikk, selv om de er psykisk utviklingshemmede. Jeg har med meg et klipp fra filmen, vi kan jo se på det. Ja. Det er virkelig imponerende alt de får til, altså. For en rytmesans. Ja. Men du har vel også laget en reportasje til oss, Henrik? Ja da, mange har jo etterlyst dybde i programmet vårt, Otto. Så nå har jeg laget en spalte der den gode samtalen står i fokus. Denne uken har jeg møtt astronom Knut Jørgen Rød Ødegård og fått et vitenskapelig perspektiv på den nylige degraderingen av planeten Pluto. Det må jeg si, men dette høres jo jævla kjedelig ut da. Jeg kunne ikke vært mer enig, Otto, så derfor så gjorde jeg som Dorte Skappel og spritet opp intervjuet ved å gjøre noe moro samtidig. Så Knut Jørgen og jeg slo av en faglig prat i Thundercoasteren på Tusenfryd. Da ser vi på det. Den internasjonale astronomiske unions beslutning om å degradere planeten Pluto har vakt oppsikt. Og spørsmålet alle stiller seg nå er hvilke kriterier bruker astronomer for å kategorisere romlegemer? Og med oss til å svare på det så har vi fått deg, astronom Knut Jørgen Rød Ødegård. Velkommen. Tusen takk. Ja. Veldig glad du tok turen til å komme hit til oss. Bare hyggelig. Hvorfor er Pluto blitt degradert? Den er egentlig for liten til å kunne regne som en planet, og har en helt annerledes bane enn det planeter skal ha. Så nå er det 8 klassiske planeter, og så er det mange småplaneter, eller dvergplaneter om du vil, som svever der ute. Og hva slags bane går en vanlig planet i? Den går i en ganske bratt bane! Det er ikke helt svaret ditt her, Knut Jørgen, men kan du bruke enklere ord, tror du, eller? Ja, det er jo rett og slett noen avgang i dagene her som bestemmer om de skal regnes som planeter eller ikke. Du snakker mye, Knut Jørgen. Hva med glass Farris for å få på strupen? Ja, takk. Ja, det var veldig deilig. Ja. Hold det opp glasset litt, du. Dette er litt på stjerna vår, så jeg har tatt med den modellen her, ja. Som datteren min har laget. Så du skal levere den på mandag, så hvis du kunne vært litt forsiktig med den. Jeg vil bare vise da, hvor er liksom vi?
Hvor de forskjellige planetene her? Ja, vi har solen der, og så har vi jo Merkur, Venus, jorden, Mars, Jupiter. Jupiter jo alt for stor på den her I forhold til den skulle. Det som ikke noen pappa må hjelpe litt til her. Ja, jeg tror nok det. Finn Jørgen Rødegård, dette har vært lærerikt. Tusen takk for at du ville møte oss. Bare hyggelig. Statsminister Jens Stoltenberg sliter I motvind for tiden. Ifølge VG har 60% av befolkningen ikke lenger tillit til Stoltenberg. Og for å få svar på hva som skjer I Arbeiderpartiet har vi fått besøk av deg, leder I Oslo Arbeiderpartiet, Jan Bøhler. Hjertelig velkommen. Ja. Du altså formann I Oslo Arbeiderpartiet, du sitter på Stortinget, du sitter I sentralstyret til Arbeiderpartiet. Ja. Det ikke du som driver og lekker fra møtene til pressen hele tiden? Nei, det ikke. Helt sikkert? Helt sikkert. Ja, det kunne du ikke ha sagt at det var, heller. Hvis du planer om å fortsette å lekke med det. Men du, det virker ikke som det helt samstemte I Arbeiderpartiet for tiden? Jo, vi blir enige, vet du. Ganske fort enige også. Ja. Ja, det jo... Nå vi jo helt enige om sykelønnssaken, for eksempel, og nå det jo forhandlinger I gang igjen for å bli, ja. Komme frem til hvordan vi skal ordne dette her. Så dere enige I sykelønnssaken? Ja. Dere enige om at det var en jævla dårlig idé? Ja. Ja. Det jeg helt enige om. Ja. Men det var kjipt for Hansen da, som måtte fronte dette her, når han egentlig mente det motsatte selv? Ja, men Hansen, han jo en sånn type som liker å være litt I... Litt ute og kjøre, vet du, så det går bra. Det gikk bra. Ja, ja. Han I god form. Nå har han tatt seg en tur til Pakistan og... Har han det? Ja. Ja. Han, jeg snakket med meg, han Har han sjukmeldt, eller? Nei, han ute og... Du vet, han løper mye, og der det lettere å løpe I friluft. Ja, men de har jo ikke pølser I Pakistan, da. Nei, men det, han litt lei pølser nå, så nå prøver han sånn der... Kjører han kebab I stedet? Ja, ja. Fornuftig. Ja. Så du og sjefen enige om, sykelønnsordningen? Det vi enige om, ja. Ja. Da tenker jeg ikke på Jens, men jeg tenker på den enkle sjefen, altså Geir Liv Valla. Geir Liv også enig med. Ja. Ja. Men Jan, det jo en ting som ikke kommer utenom her I kveld, og det jo frisyren din. Jeg må jo bare si, jeg synes det utrolig modig av deg å kjøre en så kompromissløs frisyr I 2006, da. Ja, takk for det. Ja. Vet du hvor den stammer fra, eller har du... Nei, jeg var lurt på om det en overordnet idé bak, eller om det bare en slags trass som henger igjen fra 70-tallet. Jo, det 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 der? Det, ja. Så det var ikke Kate Gullbrandsen som forbildet ditt? Nei, vi kalte det hockeysveis ja. I Grodalen. Altså det at du skal få litt hår ut under hjelmen, ja, og så få liksom at du tar hjelmen bakover, og så går det... Ja, for du, passer ja, det bra når du har på deg hjelmen. At folk skjønner at du har hår? Ja. Ja. Men du bruker kanskje ikke så mye hjelm? Jo, jeg sykler, vet du, så det blir det samme som det var når jeg spilte, ikke sant? Jeg skjønner. Hockeyhjelm og sykkelhjelm blir ja. Omtrent det samme. Du sverger til hockeyen da, altså? Jeg sverker ut det og fotball. Ja. Ja. Med hockeysveisen, tenker jeg. Ja. Det var litt hockeyen, og så var det egentlig, han, hvis du så på sånn tv-serien når du var ung, Helgenen. Han hadde også sånn sveis bakover, ikke sant, som vi skulle... Og så var det litt blanding av det I Rolling Stones, som hadde litt langt hår. Ja, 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 ja. Så det litt forskjellig. Ja. Du ligner egentlig litt på den trommerslangeren I Stones. Men føner du det hver morgen, eller? Ja, når jeg har trent, så bare tar jeg, ja, da tar jeg sånn hårtørke, for da må jeg skynde meg I møter. Det sto I Dagbladet I dag at jeg alltid kom sånn halvvått I håret til møter, så da har jeg skyndet meg og tørket håret. Ja. Du klar over at strømprisen kommer til å doble seg I løpet av vinteren? Ja. Du har jo engasjert deg veldig for å knekke de kriminelle gjengene I Oslo, vet jeg. Hvilken gjeng det du skal ta først? Fremskrittspartiet? Du har det. Ja, vi begynner først I alfabetet, altså det A, ikke sant, og så B. Ja. Så vi begynner der, så får det komme flere bokstaver etter hvert. Men Jan, du jo kjent for å trene veldig mye også, har jeg hørt. Ja. Du trener ofte og mye. Ja. Kunne du tatt deg på overkroppen, så vi får se hvor godt trent du Nei. Ja.
Men bare så seerne skal forstå at du faktisk trener veldig mye, så har vi fått tak I et paparazzi-bilde av deg. Kan du se på det? Ja. Men når du trener her nede, møter du ofte Erna Solberg nede I treningsstudiet? Eller? Nei, men jeg har sett at hun driver mest med sånn trampolinehopping, hvis hun så I sommer. Ja. Hun hopper liksom... Og hun får et voldsomt moment antagelig. Ja, ja, det det hun har taket på. Ja. Så hun hopper mellom FRP og KRF og sånn, sånn trampoline. Ja. Så det at hun blir kalt for hjerne-Erna har ikke noe med at hun pumper benk der nede? Jeg har ikke sett av det. Nei. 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 I VG hadde vi I sommer en sak om de nigerianske prostituerte som holdt til oppe I Ullevål Hageby, og VG skrev og kalte det Ullevål Horeby og greier. Og dagen etter det oppslaget, så var du der oppe på befaring. Ja, ja. Klart det. Hva slags befaring har vi snakket om her egentlig? Nei, det var jo en omtanke for nærmiljøet der. Ja. Og der, ikke sant, det var jo journalister som hadde ligget der oppe I timesvis, halve natta og morgenen, og jeg måtte jo oppe og se hvordan det gikk med dem, og se hvordan det lå an. Og jeg ble jo bekymret for, hele, for dem som naboen også, hvordan de hadde det. Ja. Jeg bor jo rett oppi her. Ja, jeg skjønte det. Jeg jo med det, flere med meg. Jeg jo litt mugne for at dere skal ta fra oss nærbordelen vår. Ja, jeg tenkte motsatt. Altså, du viste jo at du hadde vært nok, oppi nok trøbbel I det siste her I begynnelsen. Jeg tenkte nå skulle du hvertfall spare deg for den delen. Ja, det var hyggelig. Jeg har ikke unngått å legge merke til meg en del bilder av deg. At du bruker aldri dokumentmappe, du bruker bærepose. Ja. Mm. Her ser vi deg med bærepose. Ja. Og da lurer jeg veldig på, bruker du samme bærepose hver gang, eller skifter du bærepose eller noe til? Nei, jeg liker de svarte der. Ja. Så det ikke sånn vanlig rim I, eller de posene der, men det en sånn som jeg ikke får tak I så ofte. Ja. Ja, jeg skjønner. Så dem sparer jeg på. Ja. Hvor mange bæreposer pakker du når du skal til syden, for eksempel? Nei, da bruker jeg de der, hvis de svære på IKEA, de der gule svære, da har jeg høysen. Ja, det bra. Dem, Smart tube, det det bra. Ja. Jan Bøhler, tusen takk for at du kom. Vi skal ta inn et nytt fjes. Vi I Rikets Røst har valgt å gjøre som så mange I restaurantbransjen og satse på billig svensk arbeidskraft. Jesper Olberg, hjertelig velkommen. Takk. Det er veldig snelt å begynne at jeg får komme. Ja, skulle da bare mangle. Men Jesper, du ser jo ikke ut som en vanlig TV-reporter. Egentlig, hva det som feiler deg? Kan du kort si det? Nu förstår inte jag vad du menar. Nej väl? Nej. Är det för att jag svensk? Nej, så det inte det. Jag tänker mer på fysiken din. Att du ser lite pjusk ut liksom. Det ikke en vanlig höstinfluensa du rullar runt med egentligen. Det stämmer. Jag har en CP-skada. Mm. Og det smitter ikke. Er du sikker? Nei. Hvis jeg begynner å bli litt nummende ene lillefingeren her, men... Men Jesper, du skal jo ta for deg dette med inkluderende arbeidsliv her hos oss. En undersøkelse viser jo at norske arbeidsgivere faktisk heller ansetter kriminelle enn funksjonshemmede, og det har du tenkt å gjøre noe med? Ja, for det hevder jo at funksjonshemmede kan jobbe med praktiskt taget vad som helst. Mm. Själv var jag minröjare som helst I Afghanistan. Så här såg stan ut efter jag hittade minnen. Men ditt prosjekt det blir altså å ta med deg skjult kamera ut på byen og teste forskjellige yrker. Hvilket yrke har du valgt denne gangen? Jeg har valgt frisør. Ok. Da ser vi hvordan det gikk da Jesper var frisør. Hæ?
Hejsan. Jag heter Jesper. Jag är din frisör idag. Ja. Har du sett tv-serien Bakhaver? Bakhaver? Ja. Ja. En sån frisör har jag tänkt mig på. Det är som hockey Ja. Jag kommer tillbaka och sitter. Okej. Se här. Kallt. Det är kallt. Har du kyl? Ja, det är lite kallt. Här då. Här är jag där. Hallå? Förlåt. Det går inte. Förlåt. Det går inte. Jobbar du här? Jag jobbar här. Ja, hvis jag ska klippa dig så måste du tejpa in öronen. Öronen. Öronen? Ja, för säkerhet. Ja. Ja, det har ju som att man är tillare. Nej, så här är det. Jag ska säga hur det är. Jag har cerebral pares. Och då har jag spasmer. Som säkerhet för att jag inte ska klippa i öronen. Så har min chef sagt att mina kunder måste tejpa öronen. Ja, okej. Okay. Så, du är rädd? Nej, jag var lite usikker. Jag har koll på läget. Om du böjer bakom mig. Nej, tvärtom. Nej, hitåt. Böj bakom mig, så. Okej. Okay. Går det bra? Du behöver inte vara orolig. Jag har klippt förut. Jag har klippt Madonna, jag har klippt Madonnas man, jag har klippt Patrik Sjöberg och jag har klippt Carola. Men tänker du inte på framtiden då? Du kan ikke forvente å være på TV helt til å bli 50, vet du. Det er ingen som kan, veldig få som får til det, da. Ja. Bortsett fra noen få, men. Ja, men jeg skal nok kanskje få det til. Ja? Ja, jeg har planer om det. For det er der du vil være liksom, på TV? Jeg trivs. Ja? Ja. Du ser ut som du trives nå. Det er liksom heimen min. Ja? Ja. Inntrykk av det. Vi i Rikesøst har jo ekstremt mange dansinteresserte seere. Hvis du kunne få 15 sekunder nå til å fortelle hvorfor folk skal stemme på deg i Skal vi danse, hva ville du sagt da? Nei, så mitt motto er å gjøre leik og moro. Mange pauser, det synes jeg er veldig greit, og lite øving. Mm. Og så er jeg jo ungtassen. Jeg er jo da 20 år yngre enn i alle fall de fleste. Ja, for det er mye halvgammelt som traver rundt i høye sko der, er det ikke det? Bettan og... Ja, Bettan er det. Så går det med Bettan egentlig? Bettan har det så fint, hun er helt herlig. Hun er? Hun er helt herlig. Sier du det? Mm. Men Tone, det er en sak vi ikke kommer utenom her i kveld, og det er dette oppslaget her og nå denne uka. Idol-Tone raser mot toppløsbilder på internett, står det her. Mm. Koselig. Og det er jo veldig mange som har reagert på dette her, da. Jeg har ikke lest det selv, jeg. Veldig mange har reagert på oppslaget, og det de først og fremst reagerer på er jo hvor i helvete er de puppebildene. Ja, bildene er ikke der, og det får ingen kjøp. Nå. Nei. Men hva er nettadressen egentlig? Nysgjerrig. Ja, nei, det er ikke for min egen del, men jeg fikk en telefon fra Kåre Valbjørk her. Jeg skal ikke tulle med deg. Vi har faktisk greid å få tak i et av de omtalte bildene. Vi kan se på det. Det er deilig å bare la det henge, da. Ja, Gud. BH er jo et fengsel, egentlig. Ja, det er helt sant. Ja. Samme følelsen jeg har når jeg tar av meg en slips etter sending. Ja. Utrolig befriende. Men du, i motsetning til de fleste idol-deltakere, så har du faktisk gitt ut en plate som folk kjøper. Du har jo solgt til gull til og med. Ja! Det er hyggelig. Men
Når plata ble lansert, så var det jo en del kritikk mot coveret, var det ikke? At du var for sensuell, rett og slett? Hva var det på det coveret som folk reagerte på? Du tenkte på tunga, du? Ja, hadde du tunga ute? Ja, men jeg hadde det i begynnelsen. Og så skiftet du cover? Ja, så tok vi vekk tunga. Åja? Fordi det var mest passelig, sånn. Ja. Men hva tenkte du når du slapp ut tunga, egentlig? Tenkte du at nå kommer menn over 50 til å gå helt bananas og kjøpe skiva? Ja, ikke det. Tenkte du det? Ja. Det eldgamle tungetrikset. Funker alltid, gutten. Det jo som å se en tørst bikkje, liksom. Det jo ikke noe sex i det. Jeg synes det, altså. Du synes det? Ja. Men det synes ikke plattselskapet? Nei. Da sparer den tunga til en gang. Ja. Men jeg synes jo egentlig det var litt rart at den videoen til en av låtene fra skiva slapp igjennom Nåløy, altså, for der er det jo noen veldig sensuelle scener. Hva synes du det? Ja, jeg synes det. Vi kan jo se på noe av det her. Se. Tusen takk for at du kom. Kjør takk. Lykke til med dansingen. Kjør takk. Vår trendreporter Bodil har hatt en hektisk sommer mellom kjendisfester i Saint-Tropez, Kvartfestivalen og Turbo-tirsdager i Bogstadveien. Derfor har jeg bevilget henne noen dager fri, og Bodil, du er med oss fra Millenniumsvitten på Grand Hotel, har jeg skjønt. Ja, det er jeg godt om. Ja. Jeg ser du at sengeliggende er alt i orden, Bodil. Jeg har aldri følt meg bedre, Otto. Jeg har møtt mannen i mitt liv. Det er jo selveste Per Sundnes, jo. Ja, som du sikkert vet, så spilte jo han på det andre laget. Nå har han endelig skjønt hvilket mål bøken skal i. Eller hva sier du, Per? Det måtte deg til, Bodil. Men Bodil, hva med planene fremover da? Jeg har en bolle i ovnen, Otto. Så jeg og Per venter en liten enn i mars. Som du sikkert ser, så er jeg et remonte på vei. Yes. Det er jo faktisk en medisinsk sensasjon, det. Nei, det er bare fleip meg da, Otto-bossen. Vi skal ha barn, men vi har bestilt oss igjen. En slik som Brad og Angelina har. En sånn liten gul enn med piggsveis. Det høres jo alldeles strålende ut, Bodil, men du har også laget et innslag til oss, har jeg skjønt. Det har jeg, og i dag handler innslag om dataspill, ikke sant, sexy? Ja. Da tror jeg rett og slett vi bare kjører i gang trendmagasinet. Bang! Bang! Husj! Dette er lyder vi alle kjenner fra dataspill, men hvor går spillbransjen? Trendmagasinet gir deg svaret. Da står jeg her, min, som lever av å selge dataspill. Det gjør jeg. Kan du vise meg det råeste dataspillet du har? Det råeste? Ja. Fungerer dette på Commodore 64? Ikke spesielt bra. Svarte, da sliter jeg. Og dette heter joystick og ser sånn ut. Det heter joystick, ja. En jente som meg begynner å lure litt, vet du. Husker du det? Nå står jeg inne på Funcom. Det er her de lager dataspill. Hva jobber du med her? Jeg er teksturartist. Det lukter litt tofis her inne. Ja, det kanskje. Du kjenner det? Ja. Data og tofis, det heller, henger kanskje litt sammen. Ja, det behøver vi ikke gjøre, men nå kanskje vi gjør det. I sommeren i alle fall. Hva er det du driver med nå? Akkurat nå så lager jeg et område hvor spillerne skal få lov til å bevege seg rundt og sånn. Er det noe blasting? Ja. Blasting er fett. Ja,